må rette deg. Sonja, Sonja, stopp. Nå må du høre, du har ting du må lære om hva du skal gjøre, om hvem du skal være. Du må ha med deg dette, sånn at du kan bevise. Sånn skal ting være. Dette skal du spise. Det er for det du er autist, og det skulle du jo ha visst. Hvordan skal vi gjøre nå? Hvordan skal vi gjøre nå? Jeg bare nesten mister håpet, men vi skal vaske deg med såpe. Det er for det du er autist, og det skulle du jo ha. Du har alltid følt deg spesiell, men det er ikke det du er allikevel. Det er for det du er autist, og det skulle du jo ha. Hvordan skal vi gjøre nå? Hvordan skal vi gjøre det? Det er for det du er autist, og det skulle du jo ha visst. Hvordan skal vi gjøre nå? Hvordan skal vi gjøre det?